kvöld, og hjertelig velkommen av et evangeliska møte, som eisen det seneste i stevnene som vært i vikskiftet. De unge Ebenezer har haft denne stevne. Iveskriften vært frelstur og hvat så møter vi til de unge som skipper 4 i kvöld og kommer og spela. Og ja, som du sier, så har vi det som religiøse og kanskje øvrige instrumentene vi først, og derfor alarmer sin, så vet jeg det. Så må du regulere øreapparaten her etter. Så gjør så vel tid. Ja, for jeg begynner ved å synge Sikne ditt navn. Synge nok sannsj. Signa tutt navn, her mång hava i beflå, her Guds merker kvarja tjå, signa tutt navn. Signa tutt navn, ta neistador ferester, og ta vånden vekk bortstor signa tutt navn. Iver kvarja sikning Herre, frøyende. Tå han myske fettlur amen, en sin gien. Signa Jesus navn, signa tutt navn. Signa Jesus navn, signa tutt Signa tutt navn, tar solskrøyning iver meg, og at Jesus så som talar, signa tutt navn. Signa tutt navn, tar gøyingen iver meg, og det viktig at leia seg, signa tutt navn. Iver kvarja sikning Herre, frøyende. Tå han myskre fettlur amen, en sin gien. Signa Jesus navn, signa tutt navn. Signa Jesus navn, signa tutt Tu djevor tekur vi, tu djevor tekur vi, og tu mer vi li, og djevor sann og fri. Tu djevor tekur vi, tu djevor tekur vi, tu mer vi li, og djevor sann og fri. Signa Jesus navn, signa tutt navn. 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 Ja, så tackar vi en som heter Jesus, min glädje. Jesus,
sucha tui drøytje herra gjør Fys mer tun ve og ve vilje tøy Ter ui ter god at jeg finner mot sjål og i forgjeve alltid tøy nu Her stand det hendur litt det Du ber til feir og hevet tøy navn Du nemmer vi med og du ombrøy det opphevet Jesus, min glädje Allt du i mig Gånges etter en sucha Tui drøytje herra gjør Vois mer tui ve og vere vilje tui Ter ui ter god at det finner mot sjål Og i forgjeve alltid tui nu Her stand det hendur litt det Be til feir og hevet tui navn Du nemmer vi med og du ombrøy det opphevet Her stand det hendur litt det Du ber til feir og hevet tui navn Du nemmer vi med og du ombrøy det opphevet Ja, så en Helena kommer her med mitt spår. Så tager vi et Syntja fralse. Og ja, til velkommen å synge opp. I tut navn Her fann jeg mig fri
så får jag höra mitt spår från Helene Vank. Ja, jeg får lykke på i bønn. God. Takk for møveligheten vi har at samles her, og at høyre fra her. Takk for møveligheten vi har at tilbyde til, og at touche her for alt som du vil gjøre for dere. Og jeg ber for i kveld at fra møten når vi får ikke og selv noen det samme som vi var da vi kom inn her, men at du skal virke og gjøre i kveld. At vi så ikke mer av hva du erst, og eisende god, om man kunne inn her i kveld som kjenner ikke til frelse og til nøye. Jeg ber at du skal arbeide i timen, og at de kunne så ikke hvordan størst du erst, og hvordan otroligt det at du kom at du for oss. Ja, jeg ber alt i ditt navn. Amen. Ja, jeg vil begynne at ha et vittnesbord for dere. Ja, jeg føler som jeg har en bolkestand, og jeg vet ikke, må takke min første bibelen og engelsk bibelen vi. Så jeg er ferdig å lese ensken, og den første skal være her. Så, yes. Ja, jeg får visse at lese Lukas 8, vers 24 til 48. Om du ikke har en bibel, så kunne du ikke. Ja. Ja. Og her Jesus ser vi han til lærersveinene, og det er ikke folk som fyller han, og vi leser om en kona som kommer til ham. Så, fra vers 24. As Jesus went, the people pressed around him, and there was a woman who had a discharge of blood for 12 years. And though she had spent all her living on physicians, she could not be healed by anyone. She came up behind him and touched the fringe of his garment, and immediately her discharge of blood ceased. And Jesus said, "Who was it that touched me?" When all denied it, Peter said, "Master, the crowds surround you and are pressing in on you." But Jesus said, "Someone touched me, for I perceive that power has gone out from me." And when the woman saw that she was not hidden, she came, trembling, and falling down before him, declared in the presence of all the people why she had touched him, and how she had been immediately healed. If I stick here, really. Ja, så så vi en kona som hever og hon vært et eller fire sjuk i flere år, og vi sitter fra det som vi leser om henne, at hun er sin flån til, hun vet ikke hva det gjør, og hun er ferdig til flere lakner at røyne at få til bedre, men til rygger bare ikke. Og vi sitter at hon vet ikke hva hun får gjøre, hun er pure lost. Og vi leser at hun er ferdig til flere lakner, og ånden av dem kunne hjelpe henne. Og hun kommer til Jesus, og da hun kommer til Jesus, det er ikke bare han er liksom, det er folk alt rundt om han. Og hese folkene var en blanding av, det var alt, hun var sikkert ordentlig benjen at være til han, men vi leser at hun she was crouching before she went and she just grabbed Jesus' garment. She just grabbed his coat, and immediately, beinta, hon tog av hjerten til Jesus, så var hon frusk at det. Beina vi. Og men vi leser at Jesus, han legger mest til kraftig frem fra meg, altså, hva hendte? Og at det altså, come on Jesus, det er folk alt rundt om til, altså,
vet hur helt att onkan är vidare, men han följde att för ur från honom. Och så den visste han att hon är kom till henne. Hon är kom till han för hjälp. Men han börjar inte hon kommer själv. Och vi läser att honom sa att hon kunde inte gömma sig. Så kom hon rystande och datt ner framför Jesus. Och säger framför att folkne hur hon vill bli först beina med. Och ja, jag husker være under kjærkveld, og du kan kjenne til at du i hvat konan, hvordan konan har det her. Altså at hun er veldig nøy i flere år, og hun er ferdig til flere lakner. Kanskje ikke en lakner, men vi tror oss at vi ims tenker i livet noen. Men kanskje er det okkurs, og du røyner for at ims tenker ut hun livet, at røyner å få det bedre, å helpe det bedre. Men trygger vi ikke. Og trygger ikke til at vi er jo skapt til at ha samfunnet ved Gud, og be tjøk noen til, kunne vi få hatt fri som han gjør oss. Og vi leser hva Jesus sver atter i vers 48, og han sier, Daughter, your faith has made you well. Go in peace. Ja, jag vet inte. Men han kallar henne för dotter, anser. Och jag husker för en här i kväll och kanske följer till som så jag ser det som hade kona. Och Jesus ständer här och han kallar det för hans barn. Och den enaste som kona måtte göra för att bara just grab Jesus' jacket. Det var det enaste som hon gjorde. Och jag har alltid en så störst mynd att beina vet hon nästa vid Jesus jacka. Att hon till stäcka jag att blå. Tror hon som är blå. Och kvar vet han mövlet. Till mövlet tar Jesus för krossen hon. Så rann han så blå. Han så blå rann för oss. Han upplevde he went through so much suffering and his blood ran so that this woman och han kunde och Eisne tog kunde uppleva att vara saved från det som du ströst vid och din synd och blåer brukt ångtøy som en mynd av synd. Og jeg husker at jeg vil gjøre til Hebreerbrevet 12, vers 19-23. Jeg har det kommer av her. Og her, om du kjenner Hebreerbrevet her, skriver han til, ja, jeg bakfall, det ja. Men, ja, og han som skriver her, Therefore, brothers, since we have a confidence to enter the holy places by the blood of Jesus, by the new and living way that he opened for us through the curtain, that is through his flesh, and since we have a great high priest over the house of God, let us draw near with a true heart and full assurance of faith, with our hearts sprinkled clean from an evil conscience and our bodies washed with pure water. Let us hold fast the confession of our hope without wavering, for he who promised is faithful. Vi läser i början här att therefore brothers, since we have confidence, det ständer i den förska att vi har dirva i blåa Jesus. Och jag husker om han och kona, hon nästan benchen han för framför Jesus. Vi behöver stiga över benchen tar vi kom till Jesus. Till kött om vid er synder och vid I inte att we don't deserve God's grace. We don't deserve his love, but he offers it freely to us because of his blood.
Og avblå Jesus sa, kunne vi komme vid derve framfor honom. Og vi leser, jeg vil bare takk tvær tenke til at fra hese. Og vi leser ut vers 22 at så lät okon støye fram vid sånn hjärsta. Og så i vers 23 lät okon halda og vitlige fast. Lykke som han kona. Hon kom vi ikke i hendene. She couldn't have anything in her hands because she had to grab onto Jesus. And I just wonder if you're sitting here tonight and you're maybe holding on to something in your life and it's not making you feel any better, like how she was going to all the doctors and everything. Jesus he wants us to, as it says here, draw near to him. Let go of what we're holding on to on this earth, because what's on this earth is temporary. Let go of it and reach up and hold on to him. Jeg får bare lese vers 23, og så ender jeg her. Ja, jeg får lese alt først. Lata okon halda og vitslig fast vid jotting våner okkara, tog han trofastig som gav lyfte. Ja, amen. Ja, takk for det, Lena. Vi har syntes at svar sanger nå, sammen, og får høre en vitspår fra antro, og så kommer Marjun og Kezia synger for dere. Vi tager lampeverd til. Og vi reiser opp. Jesus takk at du krossens bøyn og bær at la møyna synd og skam og i kærleika ein nøye døra bær kærleiken og du gavst at frelsa meg, rensa våre standen her, du lyfte fire djeving vann og frid, lampe verdet Sangur, lampe verdet lampe verdet Jesus sender takke at du krossens bøy
En sang, ikke jeg, men Kristus er meg. Ein gava stor, og Jesus er given. Ta himmelen gav, ta størsta givet er. Han er min glæde at vise og frigjør. Min kærlighet, han frelser santa ber. Og i tjøknåna, vi vågner eina Jesus. At vår liv er honom djeva vi. Ta er himmels og kars, vi kun gjera hart ikke er, men Kristus og ta nåttet mest, skal ikke gjøres. Tui alt og trygg, hvor han meg djevor kraft. Ui veikleika, han kjemur mer til jobbar. Vi søyne styrke, løyser opp min hand. Ui tjøknåna, min hyre vil med veia. Ui tjusta dalen, leier tappet. Ta så nått inn i liv, og
tjøknum alt, vi våner eina Jesus. Allar evir runda han fer, ta så skal jeg rundt, jeg kommer av mannlige hjem, men Kristus i meg. Og i tjøknum alt, vi våner eina Jesus. Allar evir runda han fer, ta så skal jeg rundt, jeg kommer av mannlige hjem, men Kristus i meg. Ta så skal jeg rundt, jeg kommer av mannlige hjem, men Kristus i meg. Hei dit, god kveld og ordentlig godt å søke deg nødt. Ja, kveld ikke jeg vittna om min herre og frelsere. Ikke jeg vittna til at jeg har tid mot Jesus, at jeg har gitt mot liv over til Jesus Kristus som gav sitt liv for meg, for at jeg kunne leve og få en utvei ur domen som allagt okkom. Og til gav jeg tid mot det. Og vi leser, jeg også leser i Matteus 22, vers 3-4. Det er løtet at Jesus gjev sitt liv for okkom, til han andast, og ta og hva hender i samme sekundet da. Men Jesus røpte at vi herre rødt og gav opp andan. Ta skrattene i forhengje i tempelen i tvei, fra i erva lyga nyr i kjøkkenen. Jøren skalv og kletta ned klona og graverne åpna oss og likamne av mongon av hin heilova og i sånne vår borste risu opp. Særlig det at det første stendur i vers 1-3, ta skrattene i forhengje i tempelen i tvei, fra i erva lyga nyr i kjøkkenen. Hvis man kjenner til gamla sementet, så leser vi til at i gamla sementet så var tempelet her som prestene offra og for syndafyrgjeving for alt uskjelsfolk. Og inne i tempelen her var det heilige, her som offra, men så var det aller heiligste her som høvdspresten for ena for året at offra for alt uskjelsfolk for syndafyrgjeving. Men det som så hender her på og i sekundet ta Jesus dør, ta skrattene i forhånd i tempelen. Og det er en så rett pen mynd av det Jesus gjør for åkne Golgata. Jeg liksom sier det at høvdspresten, det ene som kom for inn og be om fyrgjøving for syndene til følelsen. Ja, men nå har vi alt ta mulighet. Vi kunne alt trekke fram for Jesus Kristus, for åkne frelsere. Og da kan vi lese det som Helena les i Hebreabrevnen, kapittel 20, og vers 9. Vi tar at vi nå prøver i blåa Jesar hava dirvia for inn i halvstommen som han viktig okkur nudjan og livande ved til tjøknum forrentja til holdhansara. Jeg vet vi dirve nå kunne stå framfor Jesus Kristus ein og hver og be om syndafyrgjeving. Og det er fantastisk, og det er vel i vittnen for tikkun at det er enda beste avgjøren til ikke med livet om den beste avgjøren. I Gjørskvöldet har vi vært ungdomsstevna her og et ungdomsmøte. Da sung vi den vekkerne sang som det er sikkert flere kjenner. Niles Jesus, krosseren, alt min æra være, tidlig her i himmelen, bedre prus fram bedre. Og det er særlig det første strofen i Nilen som sier krosseren, alt min æra være. Og at det er en veldig rannsakende spurninger og en veldig rannsakende Nile, kan man sige. Det er det som det hele går ut på. Det er her min æra ligger. Det er her i alt mitt liv, og det som jeg kan rosa meg av. Hvis alt annet blir borste, så rett og slett rett i min liv. Og da kan man så lese 4 Korint, kapittel 1, vers 18.
Jeg kan lese det først. Det i Rombraun kapitel 1, vers 16. Du skammes ikke for evangeliet. Det jo kraftgods, hver en tydelig frelse som tror. Bæg jøda, fyrst og grykka. Og det jeg skammes ikke vidt det. Jeg tykker at dette veldig løyve. Dette det som løyve kan gå ut på. Og så kan en kvar fra flenne eller hva man vil. Men det min ros og det min heier. Amen. Hallo? Ja, vi får framföra två sannskritikken, og den første er vi veien stender med over, og han handler om at det at Jesus han bor etter åkken, at komma til syn, men vi må ta det stig selv at komma til god. Så det bør vi ta at vi kommer til han, at vi kommer kjenne den frien som Sangur nest hos om. Ja. Kom her
geve ter mig fri. Nästangren han handlar om att inte spilla sina ungdomsdagar, men man har gå orske och man har eldtoa och man tymmer leva. Han heter av god bästa ungdomsmed i minne. Och i fjärde vers här är ett år som är syns det är det bärskaka. Vi måste lugga finna vad det mesta, men det mesta är då det brukar vara in. Så det som ligger i botten och det som är klumpot och som ungen vill ha och som man lite går på sjur. Det är bärskaka av vinsens. Det är så det skilja. Bäst bättre. Takk for det. For jeg synes jeg en sang av en Johann kommer. Jeg har et år til dere. Det er Guds kærlighet jeg er et under. Velkommen til dere næsten. Guds kærlighet jeg et under. Jeg aldri rett
Gjør så vel, Johan. Ja, det var godt å være her I kveld. Og Sunnje, eller ja, for det meste lorsta. Jeg ble så forkøllet for noen døgn siden at jeg mistet røttene. Og jeg var nok så spent kanskje mer nervøs helt om hun får komme etter til det. Så jeg gjør en rundt. Hvis jeg knapt blir stettet, så vet jeg ikke hvor. Og ja, jeg spurte Eirik hva man skulle gjøre. Han sier man skulle ete fisherman friend, så det har vi kjøpt meg for først før min løyve. Jeg vet ikke hva det er min løyve. Jeg vet ikke hvordan det rykker. Vi prøver. Og jeg har haft glede av å være pastor av Taimon som skipper fire stevnene som enda det. Og eisene til glede av å kunne ta sammen ved det. Og det er ikke vanlig at vi har visse stevner så sent om året. Og årsøkene her kunne det alltid til sjående korona. Og da vi snakket om dette før I var, skulle vi ha stevnene I år, eller hvordan, så husker jeg kanskje vi bare vil utsette den til neste år. Og da tølende norskast ble ordentlig å gå, da I februar-mars måned, så sa de unge, nei, vi vil ha stevnene av hver I år. Selv I veis jeg sinter, husker jeg, det ikke lettere bare at utsette, men det två hilde om å ha stevnene og två hilde om hver. Og jeg må si at jeg omedelig glad for at dette er verre. Og vi da ser hvordan disse røske unge har lotidje og Sunnukvøld hatt vi at bære evangeliet fram. Og som jeg av dem har, som du sier, som har vært oppe I paddelen I kveld, jeg var nok ikke sove mer enn 5-6 timer etter vikskiftet. Og alle tiden gang. Til minnes hvordan det var å være unge, så hadde orska man ta. Og så til det å være en pastor av Jesu. Da vi valgte en iveskrift, så sier hva skulle det være iveskriften over Jesu stevne, så fotler vi da hette frelstur og hva så. Et heite som vi da har haft onkel før. Men hette hva det som verst å komme sammen om at man ikke vil kunne savne seg som jeg var tog I, ja, det dette som vi tar til felags, og det frelsa. Og jeg husker jeg stekker lyd som vi heter I kveld, og jeg skal ikke være drikker, men bare ta sammen om. Da sier jeg det alltid, det skal være drikker, men I mener det. Og hette vi frelsene, det det som vi tar I fela. Husker om da jeg hittir I salen I kveld, så sier jeg at vi øyla imisk og øyla nekvann hatt. Og alderen han spenner voja. Her det little bud, og her det eldre, man kan ikke gå med folk mer, så her eldre folk, eisene mitt lokkere. Ungdommer, vaksen, tilkommen, og så videre. Hva kan man si som alt kunne få glede av? Jeg har ofte hese avbjørnsene. Men da det kommer akkurat dette evne, så dette noe som vi alt kunne få glede av. Dette noe som vi kommer og kan ødlom, frelsan. Frelstur og hvat så. Vi da snakka begge til de ofrelste og til de som kommet å kjenne Herren og byrja I et liv sammen med honom, heter vikeskift. Og det det som det handler om. Det det som alt snur seg om. Til å finne Herren. Øtl hava synda og taim og fattast dårdgods stendig I århansere. Vi øtl her. Vi har öll bruk för en frälso. Det kom fram av stövnen I eisen at dette hotetje eller dette året frelsa ganske synd fremmant av bruk I dagligdagen. Jeg har det som regel bare I 2 sammanheng, og det innenfor samkomvetsene kanskje, eller I andre sammenheng, her som snakker om du frelster, eller han frelster, og han blitt frelster. Eller at det I øvrige sammenheng som snakker, vi kommer så frelster om et eller annet. Tror ølen ikke på hette eller hattar. Og ikke en sånn som ølen frelster her, sånn negative tøtninger om at man legger for nek i et kvart. Og så ble det sagt etter frelster tar mest jo ikke annet enn å være bjergaver. Øtla var synda og ta imot fatta stort gods. Vi da øtla synda og vi da øtla tarva nøye og kærlega gods. Så sender vi være rettvist kjørt av trygg. Sender Rombrand kapittel 5.
Og vi rattvistgjørelsene har vi fri ved god, vi Herre okkara Jesu Kristi. Og hatt han bjergingen som vi da ødt synda, vi da ødt oppebåre en revsing, en straff, som naturlig avlæring av syndene. Men hinvegen så kunne vi ødt oppleve etter å være rattvistgjørt. Og hva det som rattvistgjør okkon? Til trygg okkara av Jesus Kristus. Og etter det som vi har rønt at predika og i tale og i sanje og i kjøkkenet av vikeskift at Herren Jesus han ønsker å få samband med okken ødel. Han ønsker å få samband med okken som de som halda seg være for lengt vekk fra å kunne bjerkast av honom. Han ønsker å få samband med de som halda til å ikke tørve nekkere frelse. Og dette fikk meg hugsa om mine egne frelse. Når ble vi frelster? Når ble vi bjerkaver? Jeg ble bjerkaver som en unge dronker. Jeg ble frelster som en unge dronker, så jeg valgte å se dem et anledd av Herren Jesus og det som han gjør det i Golgata. Og så kom jeg hugsa om etter at være bjerkaver mestjer at man er tidsen ur en støve, kanskje man er løsvanta, og man er trykker. Man er bliven bjerkaver, rettaver. Jeg husker meg som er i hausen, han ligger her, han kan ikke. Og hva skal han gjøre? Og han er råpa av omkran, bjerka mer. Og da så bjerkingen kommer, så er det omedelig størst. Og lovet til vi kommer til å være delt opp i åren og 18 av bjerkingene. Åren er vært i løsvanda og ta i ble så bjerkaver. Løsperspektivene brøytast ofte i til løtene. Det som er tøytning brøytast ofte ta i vidt færre jøkningslukt. Sågs jo med sjølvan at være så løsne som jeg er. Jeg sa med sjølvan ikke at være nei. Jeg var så mye løytel, jeg var så unker. Vi da eisen hørst her vittnesborene etter vikskiftet, her de blir frelst og helt unge døvun. At jeg ikke visste kanskje så nek omløyve, utan til at jeg yngst og jeg setter sitt alit av den Jesus som de lærte om i sundagsskolen og ærestene. Vi husker meg selv om hver er og i vanta, og hvordan kan jeg løse etter vi munner ekne frelse ta i evesolutel. Vi får huske meg etter at jo, mer tørveie, bjergjeng, jeg var i vanta, jeg var i løsvanta, men jeg visste det ikke ta. Men jeg då suttja til nå, hvordan jeg er bliven bjergaver. Vi kom huske meg ser i nåttursendingene, her som man ser i sitt jorda flokkene av savannene i Afrika, her som det genka at og fram og etter græs og samlas til vattnålene så videre. Og så ser man disse sendingene som torskvøldlømmes og kringkvarsbron, ølja og ahover der. Så ser man disse leivene komme, kropande og i græsen, spekliane. Det er gjørst det til, eller det er perfekt her til heter at flyta seg spekliane, og leipa av ta i antiloperen, eller gesettan, ikke vet jeg at det er for sent. Og så husker jeg om jeg ser luttle antilopene som ganger her, og vet ikke av at en flokker av leivon kommer etter dem. Det vet ikke av at det er i vanta, men vanten er her allikevel. Og for husk om etter kommer sjølven, at jeg var jo i vanta. Jeg visste ikke av det, at jeg har ikke vitande om det, og tilvitande var ikke så mye ment at jeg visste det, som kjøres lyttle at det låp noen. Og da jeg hittet på hatt der på andre måten, så får jeg etter vikeskiftet en av feriene å takke Herren noen for hva han har gjort for meg, hvordan han har bjerga og frelst meg. Og dette er at sette pris på dette. Og i dag det ikke er så mye størst. Jeg skiljer til at jeg var en syndare, og jeg var utenfor i kærlega gods. Jeg var borster fra gode. Og fremtiden som jeg var at jeg får det for genka. Men han frelste meg. Han bjerga meg. Og jeg sitter nå, og setter med til jeg står en pris på det som han har gjort. Skriften, hun lærer oss nettar at det er godt da vi kommer tuljane å kjenne Herren. Hugsa om skapet til en ungdomsstøvun
åren hinner under dier koma. Det en nøygave fra god til å kunne hava tannvittnesboren at vi kunne sette akkur alle til han av ungen døven. Og så vidt jeg snakker sunnet nå, så det eisen en framåkjørater å kunne bruka til ungdomskreftene til å tjene honom. Okkara bøn og okkara endamal etter vikskiftet hever å være ikke at de unge til å velge Herren. Og å bruka sine orske, sine tøy, sine framtøy, tar møvlegene der heva, og at alt det som det kunne, alt det som ligger for framman, å bruka det for Herren. Og det det største som vi kunne oppleva, å kunne leva for Han. Og som jeg husker om mitt liv nå, alt opplever jeg, og alt sutt jeg, og til ljøsnen at det hans rabatt. Og jeg tror ikke å sette meg nøy til å ikke være Guds bad. Jeg tror ikke å sette meg nøy til å ikke være frelstur. Ikke at hava ta vogn, at om mitt liv stort eller lengt, så endte jeg hjemme til Herren. Og det min framtøy, og det min lagna. Jeg tror ikke ordentlig å huksa til. Ta jeg hava tørva hans lyften, så helder han til. Jeg tror ikke ordentlig å være til for gjortan. Og okkara bådskaper kvalt at dette til okken ødel. Frelsan til okken ødel, og du inni her, og ikke kjenner Herren. Du inni her, og ikke frelst eller frelstur. Ikke bjergaver. Ikke finner til rattvisene som han kan bjåa. Ikke finner til lyftene, eller kunne livet til lyftene som hans her årgjøver okken. Så det færd til hans her og nå. Jeg bodja det for honom, og se det ut anledd av han, og at oppleve etter at fylltjas vi honom resten av livet. Frelstur, og hvat så. Hvat kommer så gjerne 18 av det. Et godt og dyrabært liv sammen vi Jesus. Det kom fram av stevnen jeg snettar, veldig avhaverst, kontrasten i middelen Paulus og Salomon. Salomon som åtte i alt, som hei i alt, som kunde i alt, det som han i hod til, han snakka om farfångt, om meningsløse, virusløse, og inne at livet tømt og mangler innehald. Men Paulus, som ser fengaver, og som ikke kan man si heie av tøymelion tingkon, han snakka om glede i Filipperbrevet nærmeste. Og det setter noen ting i perspektiv. At det ikke hva vi hava, og hva vi få, og hva vi hava samlakken her som har noen tøytning, men til hva vi bytter akkurat liv og på. Og til det som vi ikke er boa, er færre til han, som hever livet, og som hever alt i sin hånden. Og vi færre nå å synge ta sangen som vi tar sunget nok så nekv, og frelstur enn, og bedir Jordan, jeg vet ikke om jeg klirer det vi sangarne. Og så sangren hadde jeg så omhettelige vekker og sier så nekv, og en appell til alt de som ikke kjenner han, og frelstur enn, hovast kattla over menkan. Hva kan du vanta av heimen noen enn? Minnes du ei hvordan menkan han sveikte, sværar Guds tilbøye enn til et menn. Og du fikk atter et høvjer kveld å komme til hans herre, og som Nilai sier, kom til Jesus, trøtta, tingta hjärsta, kom igjen enn tøy til te. Han bojar enn, hans faunor enn åpen. Høyr, han kattlar enn og i det. Det gjør denne. Enn det bare bøn, så kunne de synge. Herre, vi takkar deg for at vi da kunne komme sammen etter vikskiftet kaffe. Takk for at vi enn for fikk høve at samlas om det. Og vi takkar deg for det som kommer fram kaffe, og i taler og sange kaffe, i bibeltøymon. Og vi ber om at du må sikna deg som har vært ikke lot i hese stevne kaffe. Vi ber deg om å sikna deg som har vært, de unge som har vært kaffe, og tar familie, tar skolaflokkar og tar arbeidsplass kaffe, at det må være til sikning for det, at det sann herste kaffe. Vi vet hva det er en frelster ungdommer som har eldre for det kan gjøre kaffe. Han kan brøyta et land, en show, et atterlig kaffe. Vi ber om at disse unge må gjeva seg til tøyner tjeneste kaffe, og de må
ha ett tatt samfunn vi til KFR. Takk til fire, det som har lagt ut etter KFR, takk til fire de som kommet her i kveld, sikne til åkne alt KFR ut i navnet, det gjør åkne til hender. Amen. Jag bara stick. O frelsturen, hoas kalla vår mängden, kvärt kanst du vata av heimen honen, minnes du ei kosum vegan han sveigte, svärar gos till bojen en du eit men. O frelsturen, då at du rekur løta, nåtten og narskast og kvæt verur tar. O frelsturen, då at husvatner rennur, frukt fyrir og tjeja öppon at var. Kom til Jesus, trakta tingda hjärsta. Kom igen ner till dig. Han bojar, hans favor är öppen. Hör han kalla ännu idag. O frelsturen, då nådig att få frihet är sång som till god vänder sig. Hikos och Kristus i byggnares ställning, bojar han att där upp frihet är. Kom till Jesus, trakta tingda hjärsta. Kom igen ner till dig. Han bojar, hans favor är öppen. Hör han kallar ännu idag. O frelsturen, då där lanches och sara, efter att känna hans frälst och frid. Nu fyllt nu år sin storlek, kampens gödmod. Kom till nu trunna hit frälsandes tid. Kom till Jesus, trakta tingda hjärsta. Kom igen ner till dig. Han bojar, hans favor är öppen. Hör han kallar ännu idag. Ja, så är mötet kommer att ända. Tack för kvällt.